dere ser rundt meg her på et forblå helvetes sted altså. Men det fint. Hei Niklas, har du det bra eller? Gutten min, nei jenta mener jeg. Altså i dag, så, en ting som utrolig viktig når dere på tur, det å få ned vekta i sekken. Derfor så har jeg laget en egen, et eget varmeapparat. Og det består rett og slett av en underboks av den typen der. Yes. Det har blitt noen bokser I løpet av året, det skal jeg love deg. Så da bare setter jeg den ned der, sånn. Og så heller du på litt rød sprit. Og så fyrstikker selvsagt. Og da tar du altså bare og fyre på hele dritten sånn. Jo, der ja, der ja. Ja, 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 ja. Og så når det gjort, så bare setter du kjelen på. Sånn, der. Og I og med at det blåser så ilst inne I granskauen, så trenger du en sånn. Og det rett og slett en vindskjerm. Nei. Nå kan vi bare kose oss. Hei, hei!